Mange har lurt på hvordan jeg lager fjøskaffen. Du kan også lage den hjemme. Forutsetningen er at du har rette typen. Jeg bruker dette pulveret her. Det er veldig billig. Jeg har prøvd dyre varianter også, men det gir ikke like godt resultat. Og så er det også viktig at du har en aromatisk kopp, det vil si at jeg vasker koppen bare utvendig, innvendig blir den bare skylt. Vaskemiddel og sånne ting, det er forbudt. Her har det dessverre vært noen og foretatt en eller annen form for vask, men jeg bruker å sette koppen inn i et skap da, for å unngå sånne uheld. Og da er det bare å ta to gode topper, skjer oppi her. Sånn. Så setter man koppen nederst i utslagsvasken og har kokende vann oppi. Og da er det viktig at man tar strålen høyt opp, sånn at det blir masse luft oppi kaffen. Og når man tar den nesten helt full, og så kommer kluet friskt kaldt vann.